Når vi kommer av flyet på Flesland, så har vi egentlig ganske dårlig tid. Vi må rekke fergen til Fusa. Men utifra tidligere erfaringer så vet vi at det står som regel folk og venter på oss. Enten det er 10 eller 40, det varierer litt. De har jo selvfølgelig funnet ut av at vi skal komme på Flesland i dag også. Selv om vi egentlig ikke aner hvordan. Så da gjelder det å komme oss forbi de så fort som mulig og til bil, sånn at vi rekker fergen. Vi har sinnssykt dårlig tid. Vi har typ 5 minutters margin på å rekke båt nå. Og de gutta bak meg, de er så flinke på å si at nå når vi går ut, så er det dødsviktig at vi bare går, ingen selfies, og være dødsklar. Og så er det de som står igjen og tar bilder. Nei, jeg hører på siden. Jeg er rett bak deg.